Jeg vet ikke hvor interessant dette her er, men jeg skal pakke ut av stevneskapet mitt, sånn at det er lettere å få ut av leiligheten. For det blir så tungt, og i bokser og sånn. Det er det jeg skal gjøre i dag. Så det blir vel en del av en større video. Ok, så stevneskapet er tomt. Jeg er ikke så flink til å pakke ned ting. Men jeg har en eske her med lærting. Som jeg skal sikre til lokk på. Og så har jeg diverse her borte som jeg ikke har begynt på. Her er en stor eske med alt mulig greier. Legodon. Her er en stor eske med greier og belegg. Jeg må putte alle beleggene i en boks, tenker jeg. På en eller annen måte. Gjør sånn så lenge. Så der det. Førstehjelpsskrinet mitt. Pussesaker, hjelm, støvler. Her er alle dekkene jeg allerede har. Jeg tror ikke jeg kommer til å ha alle disse her. Jeg må se hva som beholder. Ja, den innerste kassen her er alle ridetingene mine som jeg hadde i gamle stallen. Så vi skal sortere gjennom det. Her er bagen som skal ha med. Nå skal jeg hente i det bordet. Her er det transportsokker og grime og ja, høynett og sånn. Så ja, det er så langt jeg har kommet. Ja, så jeg klarte å få plass til ting i eskene og lukke lokk og diverse. Fikset bøtter. Ikke det at hun trenger bøtter sånn, nei, men det er greit å ha å gjøre klar for i. Jeg har disse to dekkene som jeg driver og vurderer om jeg skal vaske før hun kommer, fordi det der loer, og det andre lukter en fisk av. Det stinker skikkelig. Hvis jeg vasker det, så kan jeg impregnere det også. Jeg får se. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Jeg må tenke litt på det. Høre med mamma om vaskemaskinen vår tåler det store hulldekkene også. Det er en fordel. Jeg kan ødelegge den. Da blir man ikke populær. Så jeg er på stallen. Jeg skal si ha det til Siko. Jeg har noen godbiter. Og det er vel siste gangen jeg er her og ser alle hestene og sånn. Så det er litt vemodig, men ja, jeg må bare se på det som at jeg får jo en mulighet til min egen også. Ja. Ok, så nå er jeg på stallen og hentet siste greien jeg hadde der. Som ikke var så mye. Det var et par vintersalsko og stigbøyler og stigbøylerammer. Og så ga jeg Siko og Pride litt hestegodis. Det som jeg hadde igjen. Og la noe i krybba til Siko og sånn. Så nå skal jeg gå til bussen. Så håper jeg rekker å reise hjem igjen på samme billetten som jeg reiste hit på. Så ja. Så jeg har vært på Høgs i dag. Kjøpte dekken fra Horsewear. Så det er bare et rennedekken med 0 grams i marine med en slags mørkerosa og oransje kant. Som jeg kjøpte fordi jeg hadde et gavekort fra jula. Så det dekket jo nesten prisen på hele dekkene, så det var kjempefint. Så jeg har fått pakke i dag fra Skøyes med dekken. Kan jo bare sette pris på hvor jævlig svær eske det ble. Fy fader. Den var litt tung å bære, for å si det sånn. Ellers så hadde jeg bil, da, men allikevel. Så her er det da dekken, ulldekken. I
svart og rosa. Jeg håper at det passer, så bestilte jeg en 45, fordi at de sa på kundeanmeldelse, så stod det at det var litt lite i størrelsen, så vi får se. Under rullekene så er det da 250 grams Amigo Bravo plus turnout. Det er i svart med orange kant, fordi det var det de hadde inne. Ja, her. Ja, leiligheten min er fortsatt kaotisk. Fy fader, så mye utstyr man trenger til en hest, men det er i hvert fall ikke noe stevneskap her enn lenger, og det er litt rotete. Jeg sier bare, oh my god, men du skjønner at jeg får ikke putte ting inn i krypeloftet. Eller jo, kanskje. Kanskje jeg får noe inn der. I hvert fall mens det er så mye dritt som står fremme, eller ikke dritt. Men ja, så forhåpentligvis i løpet av de nærmeste dagene så blir det tomt her. Vi har i hvert fall vært og kjørt vekk stevneskapet, så det er på stallen. Så ja, et steg videre. Nærmere til at det bordet kan komme. Ok, så jeg har et lite problem. Altså, vi har fått kjøpt kasse. Putekasse. Gigantisk putekasse. Den er ganske full. Jeg har fortsatt to dekken som må oppi, pluss at jeg skal ha et kraftfôr oppi her. Så jeg vet ikke riktig hva jeg skal gjøre. Ellers er det en veldig bra puttekasse. Kater Rockwood koster svin mye, men den er bra. Det eneste var at det var hull her, så at musen ikke kom inn. Så nå har jeg teipet med sølvteip, og så skal jeg stoppe sånn stålhull på innsiden der, og prøve å få teipet igjen der så godt jeg kan. Jeg må nok kjøpe mer sølvteip. Det er sånn utgifter, det er sånn det er å ha hest. Så ja, så jeg må se om jeg kan finne en annen løsning. Hvordan jeg skal få til det, vet jeg ikke, men ja, det er jo, de mange av dem har jo dekkene hengende rundt omkring her, så vi får se. Og så har jeg da stevneskapet mitt, som også er ganske fullt. Det blir jo litt annerledes når man får sal, så blir jo hjorten hengende på der, så får jeg flytte hodlagene ditt, men det er liksom fortsatt litt fullt nederst der. Det burde jo vært liksom en ting jeg har i stølene mine innerst der. Lokket er fullt med alt sammen. Så ja, jeg har tømt eskene mine. Den posen her skal jeg ha med hjem. Den her lurte jeg på meg hva jeg skulle ha her så lenge. Du vet aldri, du kan komme til å få bruk for den. Så ja, og der er forvet hennes. Så jeg må finne på et eller annet lurt, fordi så sagt det er ikke plass. Så ja, jeg vet ikke riktig hva jeg skal gjøre. Så her skal da det bordet bo. De har da salrom og sykeboks og oppselingsplass og sånn i garasjen. Så er det ridebane på andre siden av veien. Og så skal hestene stå her nede. Kan du se. Store områder. Ok, siste pakken har kommet. Det skal være dekken fra Horsewear. Ta-da! Ja, det her er da et Amigo Heavy 400 grams med svart med blå og sølv detaljer, eller blå og hvit.
Så nå blir hun god og varm. Så det var alt for denne gangen. Jeg håper at dere synes det har vært moro å se alle forberedelsene som er gjort til jeg skal få det bordet av. Håpentligvis kryss fingrene for at veterinærsjekken går bra. Så kommer det vel en ny vlogg når vi henter henne. Ha det bra!